Tant gjennom de siste fire årene og nummer to på lista i Akershus. Hun har sittet i helse- og omsorgskomiteen de siste fire årene. Tone Wilhelmsen Trøen fra Høyre. Og så er det en som dere sikkert kjenner alle sammen. Det er stortingsrepresentant og partileder i Kristelig Folkeparti, Knut Arild Hareide. Og så er det sånn at Senterpartileder Trygve Slagsvold Vedum, han har sendt sin sterkeste kvinne, og det er nestleder i Senterpartiet, Anne Beate Kristiansen Tvinnereim. Og fra Arbeiderpartiet kommer, hvis man kan si selve Arbeiderpartiet, altså han har vært partisekretær i Arbeiderpartiet i 8 år og vært med på meislutt og forme politikk. Sitter nå på Stortinget, er nummer én i Buskerud stortingsvalget til høsten, Martin Kolberg. Nå har Høyre og Fremskrittspartiet styrt landet i 4 år med støtte fra Kristelig Folkeparti og Venstre som samarbeidspartier. Og hvis du lurer på hvorfor Venstre ikke er her, så kan jeg i hvert fall si det at i programmet Arena, som er aktualitetsmagasinet som Evangeliesenteret produserer for TV-Visjon Norge, så er Trine Skei Grande der i spesialintervju klokka 6 i kveld. Men vi kan begynne med regjeringsmedlemmet her, Sylvi Listhaug. Hva syns du at regjeringen har fått til de siste 4 årene som vi trekker fram som bra? Ja, når Fremskrittspartiet stilte til valg sist gang, så lovte oss velgerne blant annet at vi skulle redusere helsekøene. Det har vi gjort. Det står 50 000 færre i helsekø nå enn den gang. Det andre oss lovte var at vi skulle satse mer på rus og psykiatri. Derfor så har vi kjøpt flere behandlingsplasser, fått ned ventetidene og fått ned også behandlingstidene på dette området. Rusfeltet skal tilføres fremover 2,5 milliard kroner i opptrappingsplanen, og vi er godt i gang med å satse på det. Men vi er ikke i mål, og derfor så trenger vi nok støtte til 4 nye år. Så er vi opptatt av at vi skal bruke de kreftene som er gode, og som kan hjelpe oss til å få mennesket ut av rushelvetet de lever i. Derfor så ønsker vi å bruke private og ideelle, og har ikke disse ideologiske skylappene som det høres ut som noen har. Når jeg står og sitter der og hører på Sylvia, Ann Raimond og Ann Nikolai, så er det utrolig sterkt å høre. Personer som er så langt nede, og som er greid å reise seg igjen. Ja, vi skal komme, sånne tilbud må oss styrke og ikke svekke. Vi skal komme litt mer inn på det i andre idé, men vi tenker på, hvis vi skal se på samfunnsutviklingen, samfunnsstrukturen og utviklingen sånn generelt, bortsett fra det ene feltet, hva vil du si da? Ja, vi har levert mye mer til vei, vi har levert mye mer til helse, vi har levert mye mer til politi. Men det jeg vil trekke fram som det viktigste, det er at vi har fått kontroll på innvandringspolitikken. Det er at vi har fått stramma inn sånn at vi har kontroll på asyltilstrømmingen til Norge. For det gjør at vi kan hjelpe mye mer mennesker i verden som er i nød og fattigdom. De pengene vi bruker hjemme her, på asylmottak og på ulike tjenester knyttet til dette her, det tar vi blant annet fra bistandsbudsjettet. Dere som sitter i salen her vet at 1 krone brukt ute i verden, rett så mye mer enn 1 krone brukt her hjemme. Derfor er det solidarisk å ha en streng politikk som gir mulighet til å hjelpe de mange. Og det har vi fått til denne perioden, og det ønsker oss å fortsette med. Og det kan vel sies at det er en typisk Fremskrittspartisak også, men hvis du ser det fra Høyres side, Wilhelmsen Trøen, hva vil du si at Høyre liksom har fått fram gjennom regjeringsarbeidet? Jeg synes sammen med FRP og KrF og Venstre så har vi jo håndtert ganske store utfordringer og har likevel skapt fantastiske resultater. Altså, vi fikk en flyktningekrise som vi nesten aldri har sett maken til i Norge. Vi fikk et dramatisk oljeprisfall, og likevel så har vi altså klart alle de resultatene som Sylvi forteller om på helsefeltet. Vi sørger for at barn lærer mer i skolen, og at færre faller fra i skolen. Det er det viktigste vi kan gjøre for å investere i fremtiden, er å bygge trygge unger som kommer seg gjennom skoleløpet og får tatt en viktig utdanning og får deltatt i arbeidslivet.
næringslivet. Vi har bygd mer vei enn noen gang. Altså, vi har levert resultater på så mange områder. Regjeringen og samarbeidspartiene sammen. Jeg mener vi har skapt svært gode resultater I en tid som har vært svært krevende. Og vi har klart å omstille Norge samtidig som vi har levert resultater I løpet av 4 år. Ja, for på høsten for 4 år siden så pågikk et samtale blant annet I Nydalen, og der ble det bestemt at Kristelig Folkeparti ikke ville være mer I regjering, men dere skulle være samarbeidsparti. Og hva har KrF fått ut av å være samarbeidsparti til Høyre-FrP-regjeringen? Jeg tror for... Jeg har lyst til å begynne å si at det jeg har regjeringen har imponert meg på, det måten de ikke minst har håndtert den økonomiske situasjonen på. Vi har hatt altså en veldig krevende situasjon med et oljeprisfall som var veldig dramatisk fra over 100 dollar fatet til 30-tallet. Og vi har greid å håndtere det I fellesskap. Så tror jeg mange har sett de viktigheten av KrF. For det første statsbudsjettet som kom I 2014, det var et usosialt statsbudsjett. Og vi gjorde det sosialt. Så kom neste statsbudsjett. Da hadde vi en flyktingesituasjon. Og den største regningen for den flyktingesituasjonen valgte regjeringen å sende til verdens fattige. Det kunne ikke KrF og Venstre være med på, og vi fikk endre det. Og I det statsbudsjettet som kom I fjor høst, ble altså til slutt det mest offensive statsbudsjettet noen ganger vi har hatt I et miljøperspektiv, I det å ta vare på skaperverket vårt. Så det klart at for KrF så har vi samarbeidet godt. Vi utrolig stolt over at KrF fikk fjernet kuttet til Evangeliesenteret, fikk det på plass igjen, og videre øke bevilgningen. Det KrF utrolig fornøyd med. Men det ikke alle saker vi har vært fornøyd med regjeringen. Når de har sagt ja til tvillingabort, så mener vi der skulle regjeringen sagt nei. Sånn som Sverige har sagt nei til tvillingabort, sånn som Danmark har sagt nei til tvillingabort, der etiske rådet I Danmark har sagt nei. Jeg tror også at dere har sett at KrF, vi har vært opptatt av å beholde søndagen som en annerledes dag. Vi mener at det ikke full shopping vi trenger på søndagen. Og der har jeg lyst til å gi skryt til Høyre og Fremskrittspartiet, for de hadde jo egentlig flertall for å gjort noe med det, men de har lyttet til KrF, og det jeg veldig glad for. Ja, jeg må gå helt ut på venstre siden først. Nei, på venstre siden først, på min høyre. Martin Kolberg, her var det veldig mye positive signaler på regjeringens arbeid de siste 4 årene. Hva vil du si? Nei, jeg vil først og fremst si at Norge et land som veldig stabilt. Og takk og pris for det, fordi befolkningen gjennom generasjoner har bidratt til at vi har fått et solidarisk og stabilt samfunn. Det som den urovekkende jo ikke byggingen av veier, men det urovekkende forskjellsutvikling. Og det som et veldig skille som går omtrent der som Bjørn står, det vil si litt lengre bort, det jo nettopp dette som knytter seg til bruken av samfunnets økonomi og ressurser. Og det som et veldig skille dere alle sammen, og det viktig at dere hører på, det at høyrepartiene har tatt fra fellesskapet 83 milliarder kroner og gitt det til private gjennom perioden. Det det viktigste de faktisk har gjort. Og hvorfor har de gjort det? Når de har kuttet på for eksempel støtten til uføretrygde? Hvorfor har de gjort det? Hvorfor har de gjort det når de har vært nødt til å kutte på barnetillegget til enslige forsørgere? Kutte på støtten til multihandicappede mennesker? Til de som dere engasjert I? I et samfunn som så rikt? Og hadde det ikke vært for Kristelig Folkeparti, som Hareide helt korrekt sier, så hadde dette virkelig blitt ille hvis de to ytterst her hadde fått lov til å få det akkurat som de ville. Og her går det et avgjørende viktig skille med tanke på den langsiktige utviklingen I samfunnet.
Jeg vil si det, Bjørn, for jeg sier Bjørn til han, for han kjenner jeg godt fra Stortinget og alle andre sammenhenger. Dette jo en strålende forsamling som har et sosialt engasjement på sin grunnlag av sin tro, men det også et sosialt engasjement. Og det sosiale engasjementet går ut på at det representerer en legmannsbevegelse som har tatt vare på de som sitter nederst for bordet. Det jo en rørende hva vi har fått høre her. Fantastisk. Men høyresidens politikk peker i en annen retning. Og det det som det vesentlige og det mest moralske og fundamentale spørsmålet ved dette stortingsvalget. Vi må ikke ha den utviklingen, vi trenger ikke ha den, vi bør ikke få en forskjellsutvikling. Og jeg vet ikke når tiden inne, Bjørn, antageligvis ikke, men jeg vil, om jeg ikke får lov nå, si noe om Sylvi Listhaug og innvandring. Jo, det skal skje. Hvis Bjørn tillater, så kommer det nå. Fordi Sylvi Listhaug står for en politikk som Arbeiderpartiet på mange måter har støttet når det gjelder å holde kontroll med våre grenser. Men Sylvi Listhaug gjør noe som hun ikke burde gjøre som integreringsminister. Hun snakker om mennesker som rømmer fra død og fordervelse, krig og fattigdom, som om de skulle være et problem for oss. Er det noen som skulle utfordre dere mer enn meg, så må det være det. Men det betyr da at du uenig i innvandringspolitikken til Fremskrittspartiet? Jeg uenig i måten vår integreringsminister snakker om flyktninger på. Ja. Og det midt i kjernen av kristen forståelse av hvordan du skal oppføre deg i forhold til det neste. Og det det hun utfordrer, og utfordrer dere mer enn utfordrer meg. Men da vi bare går med tilbake til altså Senterpartiet, ofte så er det veldig mye, skal bare ta hva Senterpartiet mener om det regjeringens arbeid de siste fire årene. Det jo mange tenker Senterpartiet, så det ulv og, men hvordan, hva synes Senterpartiet generelt om Høyre og FRP-regjeringens arbeid de siste fire årene? Ja, med tanke på de siste døgnene her på Østerbo, så kunne det jo være fristen å ta en ulvedebatt, men jeg har fått beskjed om å la være, så da gjør jeg det. For de som ikke har fått, altså, så er det 11 sauer som har blitt drept av ulv rett nede i skogen her i løpet av et par døgn da. Så det har vært en nyhet i Østfold. Og jeg kommer jo fra en søvegård bare 5 kilometer unna her, så det her opptar meg litt da. Det hyggelig å være på Østerbo, men nå skal jeg svare på spørsmålet. Jeg har lyst til å starte med å si at Norge et utrolig godt land å bo i. Og derfor så, noen ganger så føler man at debattene blir litt små, fordi at vi så privilegiert og velsignet over å få lov til å bo i det landet her. Allikevel så Senterpartiet veldig bekymret over den retningen som landet går, og det fordi at det som jeg stoltest av med det landet her, det de sterke fellesskapsløsningene vi har, og den solidariteten som ligger i grunn. Altså, Norge tufta på fellesskapsløsninger og på solidaritet. Og jeg føler at vi på vei mot et kaldere samfunn etter de 4 årene vi har hatt med Høyre og FRP i regjering. Og det blant annet fordi de har prioritert skattelette, store skattelette til de som har mest fra før. Og det virker som den private velstanden skal ha forrang på vegne av fellesskapsløsninger. Og det her har ikke kommet av seg selv. Det her et system som vi må stå opp for. Og vi ser at ulikheten har økt i det norske samfunnet de siste 4 årene. Den sosiale ulikheten, og så den geografiske ulikheten. Blant annet gjennom en sånn enorm reformiver som regjeringen har dratt i gang til synelatende uten mål og mening. Så vi veldig opptatt av å få på plass et regjeringsskifte i høst. Sylvi Listhaug, du må få svare på Martin Kolbergs uttalelse der også. Ja, dette jo gammelt nytt. Dette og det masse flotte flyktninger som kommet til Norge, innvandrere som i Norge. Jeg var i Varnhjulberg i går og møtte flere av dem som bidrar fantastisk til veiomsorgstjenesten. Utfordringen ikke de som integrerer seg. Utfordringen alle de som ikke integrerer seg. Utfordringen hvis det kommer for mange til Norge på kort tid. Vi har sett hva som har skjedd i vårt naboland Sverige, og vi vil ikke ha svenske tilstander. Da vi nødt til å ha kontroll
på hvor mange som kommer. Dette med verdier, jeg mener det viktig å diskutere det. Martin Kolberg hevder å være veldig opptatt av den norske velferdsmodellen. Ja, da bør han være opptatt av innvandringspolitikk. Da bør han være opptatt av å sende signal om at Norge ikke attraktivt for økonomiske migranter. For hvis ikke så tjener mange, vi så hva det førte til når Arbeiderpartiet inviterte 10.000 i 2015. Det gikk helt over styr. Det handler om hva slags samfunn vi skal være, og jeg må si at det forundrer meg over Arbeiderpartiet, som mener at det riktig å ha forbud mot lakrispipe, segway og vannskutere. Men forbud mot hijab for unger i skolen, det ikke for. Et plan som seksualiserende, og som jeg ser på som undertrykking av barn. Men du, jeg bare kan lurte på en ting, for nå skal jeg holde han brenner etter å si noe her. Men altså, nå det jo sånn at jeg født på oppvokst i Oslo og skjønner at folk vil bo der. Men det viser seg jo det at de som kommer til landet, de vil også bo i Oslo. De vil ikke bo i distriktene. Det ikke du som integreringsminister som har et lite ansvar for at det skal fordeles utover landet? Og det gjør det jo, og mange vil bo i distrikta og godt i det. Men det klart, vi ser jo nå en utvikling i Oslo som ikke bra. Det var jo derfor regjeringen tok initiativ til å bevilge penger til Grønland, fordi man ser økende kriminalitet. Vi ser også i andre deler av Oslo at det utfordringer. Men poenget at vi må tenke langsiktig. Vi må tenke på kommende generasjoner, våre barn og barnebarn. Hvilket land skal de vokse opp i? Hvilken velferdsmodell skal vi ha? Hvilke verdier skal de leve etter? Det sånn vi må tenke. Fordi at hvis vi har høy innvandring år etter år etter år, så kommer det til å ha en innvirkning. Og for meg så handler det om å hjelpe de mange. Jeg var i Tyrkia og besøkte flyktninger som bodde både i flyktningleirer og utenfor. Der det utrolig mange, både der, i Libanon og Jordan, som lever et liv uten håp. Barn som ikke får gå på skole. Og jeg mener at vel anvendte penger å bruke dem der, i stedet for mye her til å hjelpe dem få. Det solidaritet i praksis for meg. Bare ta en kort... Norge som vi har sagt her, et godt land på grunn av sterke fellesskap og solidaritet. Men vi også et godt land på grunn av at det et humanistisk samfunn. At vi ser på hverandre som likeverdige. Og Norge har en historie som går jo ut på at vi også har vært flyktninger ved mange korsveier. Og har vært helt avhengig av blitt godt tatt imot. Legg merke til en teknikk fra statsrådens side. Hun sier økonomiske flyktninger. Jeg mener at økonomiske flyktninger ikke skal være her. Arbeiderpartiet står på forliket. Det bare de som har grunn til å være her som skal få lov til å være her. Men de må integreres og ikke stigmatiseres. Det det som poenget. Og hvis vi går inn i hva som skjer i stortingssalen, så foreslår for eksempel regjeringen at den skal svekke innvandrernes trygderettigheter. Hvordan tror dere det vil føre til, og det ble snakket om her i stad, regnskapet for staten, med tanke på rusmisbrukere som ikke blir integrert? Helt korrekt, men det samme blir situasjonen med våre flyktninger og de som kommer hit og som har krav på opphold, og som Sylvi Listhaug gir opphold. De må hun begynne å snakke pent om. Ja, men, nå skjønner vi jo det med forskjellene her, og det forskjellen valg i år, og det skal velges. Men jeg har lyst til å svare på noen påstander, for det klart at det, problemet da at mange av de økonomiske migrantene som kommer hit og får avslag, der får ikke vi returnert til de landene de kommer ifra, fordi at disse landene vil ikke ta imot dem. Derfor så har oss en god del i Norge som egentlig ikke skal være her, men som vi heller ikke får returnert. Og problemet med å åpne opp for å ta imot økonomiske migranter fra Italia, at vi kan risikere å ta imot mange til Norge, som ikke har behov for beskyttelse, men som vi heller ikke får returnert. Det gal bruk av penger. Og når det gjelder trygderettigheter, ja, vi mener det feil at de som kommer til Norge som flyktninger skal få fulle rettigheter fra første dag, mens
andre folk må ha bodd i landet i 40 år for å få det. Har du vært i utlandet da en god stund i løpet av ditt liv og kommer tilbake, så sitter du igjen med reduserte rettigheter. Vi mener det urettferdig, og denne urettferdigheten burde vi ta tak i. Og så skjønner jeg at Arbeiderpartiet, avslutningsvis, jeg skjønner at Arbeiderpartiet ikke ønsker å diskutere det som er vanskelig i denne politikken, fordi det skal ri mange hester samtidig. Men vi kommer til å diskutere det. Vi kommer ikke til å skyve ting under teppet. Det har de prøvd i Sverige, og de resultatene de taler for seg. Nå er det jo ofte sånn at altså forskjellene kan virke så kjempesvære. Altså Norge har et nasjonalbudsjett eller statsbudsjett, og mye av pengene der det går på forhånd til samferdsel, helse og sånne ting. Så det er ikke så veldig mye til over som skal deles. Og når det gjelder både Fremskrittspartiet og Arbeiderpartiet, så har de ofte hatt et ganske likt syn på innvandring i mange tilfeller. Men det er valg, og vi skal få en regjering til høsten, og det er mange som har ringt og sagt at vi må spørre Knut Arild Hareide hva slags valg Kristelig Folkeparti kommer til å ta. Men er det sånn at KrF har gått ut og sagt at vi vil sitte i en regjering med Høyre, Venstre og Kristelig Folkeparti? Hvis det har ligget dårlig an på målinger, hvis Kristelig Folkeparti greier å reise kjæringa, som det heter, og få opp grunnfjellet og komme på den prosenten de hadde ved valg på 4 år siden, 5,6, så er ikke det så gærent. Og hvis Høyre kommer sånn på midten av 20-tallet, så er det rundt 30, og Venstre har vært under det som heter sperregrensa på 4%. Og da lurer jeg på det, Knut Arild Hareide, det blir ikke mye regjering ut av det. Ja, nå tror jeg det er veldig greit at velgerne får lov til å si sitt først, hvordan resultatet blir. Og er det noe som man er god til på Østerbo, så er det å gå til skriften. Og jeg har veldig lyst til at dere kan gå til det vedtaket KrF har gjort på samarbeid. For man hører jo veldig mye annet der ute. Men vi ønsker å få til en regjering bestående av sentrum og Høyre. Vi hadde gjerne tatt med oss Senterpartiet også, så vet vi hvor Senterpartiet egentlig ønsker å være, det respekterer vi. Men vi tror det hadde blitt en robust og god regjering. Og så er det mange som har lyst til å diskutere alle andre ting. Men jeg tror at det er det vi går til valg på. En sentrum, høyre regjering. Og så tror jeg velgerne skal få si sitt før vi avlyser det, Bjørn. Ja, men jeg hører du har lyst til det. Men jeg har levt så lenge, for 20 år siden så var det valg i Norge. Da gikk KrF til valg på en sentrumsregjering. Det ble kalt et luftslott. Det ble en realitet og en av de mest populære regjeringene Norge har hatt etter krigen. Men den gangen, så må vi bare minne om det, så var det en mann som heter Torbjørn Jagland som sa det at Arbeiderpartiet skulle ha trykt til 6,9% for å kunne styre. Du har ikke noe Jagland i dag. Nei, men jeg tror velgerne, og dette kommer til å bli et ganske jevnt, spennende valg. Og det er politikken som avgjør. Og dere hører jo nå hvordan polene her går mot hverandre. Jeg tror det er mange som synes det er noe fornuftig i midten. Og ta innvandringspolitikken da. For der mener jeg, der kan Norge gå i to grøfter. Den ene grøften er å si, vi skal ta imot alle her. Til og med kongen sa at det kan vi ikke gjøre. Og det er rett. Den andre grøften er jo at vi får nok med oss selv som land og folk. Men jeg har lyst til å si, når jeg hørte statsråden her, så synes jeg hun hørte litt nyfrelst ut. For når hun snakket om at vi skal hjelpe flyktningene der de er, så var jo det som å høre at hun sier halleluja til KrFs bistandspolitikk. Om å nettopp hjelpe fattige mennesker. Og det er jo det handler om. At også et av verdens rikeste land, vi er nødt til å stille opp i fellesskap. For vi vet jo at det som nå skjer i Middelhavet, det er en realitet. Det er mennesket som er i nød, og vi må også bidra og hjelpe i den situasjonen. Ja. Vi skal Arbeiderpartiet har jo i mange, mange år vært på frie føtter og fridd til Kristelig Folkeparti, men først vil jeg si, jeg så en sånn oversikt, jeg husker ikke om det var en av de større avisene som hadde, der var det krysset av med grønn sånn ved
ikke sant? Også rødt kryss, og der var det altså Kristelig Folkeparti, hva de var enige med Fremskrittspartiet, hva de ikke var, altså, og det var omtrent ikke enige i noen ting. Men nå har jo dere samarbeidet med Samarbeidspartiet i 4 år, og hvordan har det samarbeidet vært? Jeg synes det var veldig godt på veldig mange områder, og jeg nok ikke nyfrelst når det gjelder dette her, Knut Are. Jeg mente hele tiden, og jeg mener det en veldig klar sammenheng mellom hvor mange som kommer hit og hvor mange vi kan hjelpe. Nå har jeg reist rundt i Møre og Romsdal, og møtt masse folk fra nord i fylket til sør. Jeg treffer også mange KrF-velgere som stiller meg et spørsmål. Ja, hva det KrF vil? Hvem det de vil samarbeide med? En av dem sa så går at jeg ikke sosialist. Jeg kommer aldri til å bli sosialist. Og det tror jeg veldig mange velgere vil ha en klar avklaring på. Åpner man for Arbeiderpartiet? Da åpner man også for LO. LO som nå nylig gikk ut og sa at man ønsker en boykott av Israel. Slipper man inn Arbeiderpartikontoret, så kommer LO med på kjøpet. Jeg synes det et svært dårlig valg. Derfor så mener jeg at KrF må være på ikke-sosialistisk side og være tydelig på det. Ja. Det er jo sånn, Martin Kåber, at Arbeiderpartiet har jo vært ønsket et nærere forhold til KrF i mange år, men det har liksom ikke gått så bra. Og nå sier vel også signalene det at, i hvert fall fra nestleder i KrF og andre, altså at man ikke så veldig interessert i samarbeid med Arbeiderpartiet, men dere vil gjerne i samarbeid med dem. Ja. Det vil vi gjerne. Hvorfor det? Jo, grunnen til det at jeg vil gjerne bare bruke 10 sekunder. Det et sterkt fellesskap mellom dere som bevegelse, Kristelig Folkeparti, og det jeg representerer. Nemlig nestekjærligheten og solidariteten. Vi utøvere har vært det, sammen med dere på forskjellige teiger, og vært med på Bygge Norge. Tiden inne til å sørge for at det det som blir hovedretningen for tiden fremover. Derfor vil vi ha med Senterpartiet, som representerer de verdiene som vi hørte her, og som handler om distriktene. Derfor vil vi gjerne ha med Kristelig Folkeparti for å hindre en utvikling i en annen retning på en rekke materielle felter, men ikke minst innenfor det som du kan kalle for samfunnets humanisme. Derfor dere meget velkommen. Og vår dør åpen. Så hører jeg hva Hareide sier, og jeg vet jo hva han mener, og jeg respekterer det. Men jeg vil her, og jeg bemyndiget til å si det han nå sier, svaret på spørsmålet ja. Selvfølgelig. Av denne prinsipielle grunn. Fordi høyrepartiene bør isoleres med tanke på disse humanistiske verdiene og den store samfunnsutviklingen i samfunnet. Så det du mener det at det som begrunnelsen for dette, og dette sier jeg ærlig til dere. For nå vi inne i en valgkamp, og der står Arbeiderpartiet. Ja, du mener at Arbeiderpartiet har enerett på det da? Nei, men det mener ikke jeg. Ingen enerett på noen ting i politikken. Selvfølgelig det ikke slik. Men dette jo mitt politiske ståsted. Det meg du spør om dette, og det vår begrunnelse for dette. Og så har problemet jo blitt for mellompartiene hadde jo et fornuftig samarbeid med Høyre gjennom alle år. Det jo det som den historiske siden av borgerlig politikk, ikke sant? Men Fremskrittspartiet utfordrer jo det. Og vi må jo ikke gå herfra uten å forklare til følgende. Fremskrittspartiet sier de vil ikke støtte noen regjering de ikke selv er med i. Høyre sier at de vil ha med Fremskrittspartiet. Kristelig Folkeparti og Venstre sier at de vil ikke støtte en regjering hvor Fremskrittspartiet med. Ja vel, da det ganske kaotiske forhold på borgerlig side. Det får de ta ansvar for selv. Jeg har respekt for de forskjellige synspunktene. Men Arbeiderpartiets dør åpen, slik som Jonas Gahr Støre sa i går. Vi må skifte litt tema, for vi er jo her vi er, for å si det på den måten. Og for 4 år siden så sto Høyre, FRP, Kristelig Folkeparti og Venstre fram på Løvebakken foran Stortinget og sa at hvis vi får makt her i landet, så skal vi satse på helse, rus og psykiatri.
Det denne regjeringen har fått igjennom I denne fireårsperioden, det noe som heter opptrappingsplan for rusfeltet, og det med støtte fra Arbeiderpartiet og Senterpartiet. Tone Wilhelmsen Trøen, den opptrappingsplanen for rusfeltet, hva går den ut på? Altså først vil jeg si at jeg hører Arbeiderpartiet og Senterpartiet snakker om at man ønsker seg et varmt samfunn. Man ønsker seg humanisme, man ønsker seg på en måte å ta vare på alle, men hva var det dere ikke gjorde I 8 år? Dere prioriterte ikke rusomsorgen I det hele tatt. Antallet stillinger I helsestasjons- og skolehelsetjenesten gikk ned. Altså vi ser gjennom våre 4 år at vi har gjort et formidabelt løft for kanskje de som de aller svakeste. For hva var det Nikolai sa I sted? Han sa, den dagen du motivert for å få behandling, så må den behandlingsplassen være klar. Vi har redusert ventetiden for ruspasientene med 31 dager, med en måned. Det de pasientene I norsk helsetjeneste som nå har fått redusert ventetiden mest. Vi har sørget for at de pasientene som faktisk lever 20 år kortere enn andre, det ulikhet. Det å ta på alvor de svakeste, de som trenger vår støtte. Derfor har vi jo, som Listhaug sa innledningsvis, økt kjøpet av plasser hos private og ideelle. Vi har innført fritt behandlingsvalg, sånn at man kan få lov å velge seg til et sted hvor man tror behandlingen vil fungere. Det kan være på fjellet for å hogge ved og gå i fjellet. Det kan være på Østerbo, fordi man her får møte Jesus, og fordi man får den hjelpen man trenger for å komme ut av rus. Men må bare få lov til å skyte inn det da, at litt kaldt vann I det der, fordi at det som selv om rusreformen, denne opptrappingsplanen har kommet, og det bevilget 2,4 milliarder kroner til kommunene, så viser det seg at den gruppen som du henviser til, som henvender seg for å få hjelp, de blir vist til det som kalles spesialisthelsetjenesten, altså statlig. Det folk som har ønsket seg til frivillig behandling, men så sier kommunen det at sorry, vi har annet ting å bruke penger til. Du får gå til spesialisthelsetjenesten. Hva sier du om det? Jo, altså for det første så sørger jo fritt behandlingsvalg, og vi skal utvikle fritt behandlingsvalg videre, og flere ideelle og private må søke om å bli fritt behandlingsvalgleverandør, sånn at man kan søke seg dit. Men så det rusopptrappingsplanen, 2,4 milliarder over 5 år, først og fremst for å styrke omsorgen I kommunene, fordi vi vet at det hjelper jo ikke å være gjennom rusavvending hvis du flytter inn på det samme kollektivet hos ruskammeratene, og du ikke har en jobb å gå til og noe aktivitet. Derfor skal jo rusopptrappingsplanen først og fremst virke I kommunene. Og det et stort ansvar for kommunene. Og for å si det sånn, dere har 304 ordførere til sammen, Arbeiderpartiet og Senterpartiet. Dere har et stort ansvar for at det tas et skippertak lokalt, og at disse pengene faktisk brukes. For de ligger der, de skal brukes til et bedre ettervern, til nye boliger, til aktivitet. For vi vet at hvis vi klarer I kommunene å skape et tilbud som gjør at man har noe nytt å ta fatt på når man kommer ut fra behandling, da lykkes man med å få det til. Og jeg håper så inderlig I årene fremover at vi får stadig flere ut av rus og tilbake til en hverdag som har mening. Senterpartiet, Tynheim, du har bedt om å få si noe, men altså, det jo som Høyre sier her, at Senterpartiet jo på å si kommunepartiet. Hvordan, hvis man ser for seg at Senterpartiet kommer inn I maktposisjon fra høsten, tror du Senterpartiet vil ha mer interesse av at kommunene gir folk den pasient- og brukerrettigheten som de har? Det helt klart at den jobben her må gjøres I kommunene. Problemet I dag at de trenger tid for å stable på beina det tilbudet som må være klart, blant annet for å ta imot utskrivningsklare pasienter fra spesialisthelsetjenesten. Derfor så har jo vi blant annet sagt at det regjeringen gjør nå, hvor de krever betaling fra kommunene fra dag 1, det må utsettes fordi at kommunene ikke klare. Vi må gi dem den tida og de midlene de trenger for å få bygd opp tilbudet. Men så har jeg lyst til å være litt raus her også, for jeg synes det kjempebra
at dere fikk på plass den opptrappingsplanen. Det ikke alt som bra, og det skal fortsatt finansieres. Systemet skal på plass. Men det som viktig nå jo at vi klarer å bli enige om hvordan vi skal altså, få implementert den planen, og få fylt de høla som ikke gode nok. Og da det to ting. Det for det første, ettervernet. Der synes jeg fortsatt vi har mye å gjøre, ikke minst når det gjelder boliger. Når folk skal ut i samfunnet igjen, vi vet at det ikke bare, altså en ting å få boligene på plass, noe annet å få folk i stand til å bo i de boligene, klare å leve livet sitt i de boligene. Der må man faktisk klare å jobbe sammen. Og så det LAR-ordningen. Der regjeringen har sagt at den god nok som den den skal vi ikke gjennomgå. Der mener Senterpartiet at vi nødt til å ha en skikkelig gjennomgang, fordi at LAR-ordningen har i stadig større grad blitt en ren, ja, en oppbevaringsplass der ikke alle ser rusfrihet i enden av tunnelen. LAR er, for de som ikke inne i det, så bestyr LAR legemiddelassistert rehabilitering, men så vil jeg liste deg som minister. Altså, akkurat de menneskene som kommer på dette sosialkontoret eller NAV-kontoret eller hva det nå heter, og sier for eksempel at jeg vil helst behandles på, la oss si, et kristent sted. Skal de kunne ha rettighet til at kommunen sier, ja, men det greit? Ja, det skal jo være fritt behandlingsvalg, sånn at du selv kan velge hvor du tror at du kan bli rusfri. I praksis også? Ja, det skal jo være det som praksis, og hvis ikke det, så må vi bare følge opp og jobbe med at det blir gjennomført i praksis. For de som lider av at det ikke blir det, det jo de mennesker som motivert og som ønsker å komme seg ut av det. Så vil jeg bare følge opp, det flere sagt der som helt enig i, at jeg tror noe av det aller viktigste i året som kommer, å satse enda mer på ettervern. Det hjelper ikke at folk blir rusfri når de slippes ut på gata igjen og treffe gamle kompisene ved første anledning. Det ikke nok heller bare å sette folk i en bolig og la det greie seg selv. Vi kan ikke kjøpe deg venner. Derfor så tror jeg på frivilligheten som en utrolig viktig faktor. Det å ha venner som frivillig stiller opp for deg, det tror jeg en egenverdi i seg selv. Og at flere frivillige organisasjoner kan bidra enda mer dersom vi med på å finansiere det i året som kommer. Da tida går, det jo TV dette her også, det går jo så mange kanaler, Knut Arild Hareide, en liten kort den, og så det, skal dere ha appell etterpå. Jeg var på Evangeliesenteret for 2 år siden, da var jeg med kona mi, Bjørn. Hun fortalte at hun hadde ringt til Evangeliesenteret og spurt om det var plass til søstra hennes her. Og budskapet var, bare kom med en gang. Dessverre, ja det var fantastisk. Etter å ha opplevd motgang innenfor det offentlige systemet. Men søstra til kona mi kom aldri til Evangeliesenteret. Det som stoppet det, var at det hadde blitt veldig dyrt for kommunen. Sånn kan det ikke være. Det må ikke ha noen betydning om en velger et ideelt, et privat eller et offentlig tilbud. Mennesker er forskjellige. Rusmisbrukere er forskjellige, og vi vil få det tilbudet som passer best for den enkelte. Og da må kommunen kunne sende den regningen samme hvor det er. Det bør ikke være forskjell på et offentlig tilbud eller et ideelt tilbud. Svaret bør være det samme. Det må vi få til. Nå var det sånn i gamle dager på NRK at man hadde taletid etter partiets størrelse. Det var den gangen man var på fjernsynet. Og Martin Kolberg får litt nå, bare noen få sekunder før appellen. Ja, bare veldig kort dette. Vi støtter denne planen. Jeg er enig i alt som sies her. Jeg mener at dere gjør en fantastisk jobb. Det ligger en utfordring i dette som jeg håper at vi fellesskap kan sørge for. Det at de ideelle organisasjonene som står for denne fine innsatsen innenfor dette feltet, ikke blir presset ut av de kommersielle. Det veldig viktig, og dere må være oppmerksom på det. Arbeiderpartiet på deres side, ikke på de kommersielle. Og da er det sånn at helt til slutt så får de altså 45 sekunder, og det ganske generøst. Jeg husker jeg hadde noen programmer i Radio Morgenbladet på 80-tallet, og da var det 20 sekunder politikeren fikk. Men her det altså generøst, så her det 45. Så, og da det Anne
Anne Beate. Anne Beate, først, vær så god. Takk for det. Jeg har lyst til å starte med å takke for at vi fikk lov til å komme. Og takke for den fantastiske jobben som dere gjør. Fordi det ikke bare det at vi skal få lov til å stå her og snakke om hva vi mener. Det viktig for oss å høre hva dere gjør. Og få de vittnesbyrda blant annet som vi fikk tidligere. Så tusen takk. Vi trenger flere som dere. Fordi at vi trenger flere tilbud som tilbyr rusfrihet. Og derfor det blant annet viktig at vi får en gjennomgang av LAR i neste stortingsperiode med sikte på å styrke den rusfrihetskomponenten i behandling. Det ikke det samme om tilbud kommersielle, private eller ideelle. Og Senterpartiet har sagt at vi vil ha minst 25% av tilbud i omsorgssektoren skal være ideelle innen 2030. I dag det 5, så vi har en vei å gå. Men for å sørge for det, så har vi foreslått at vi vil skjerme, altså sørge for en skjerming i anbudsrunder, sånn at det skal være enklere for ideelle stiftelser å vinne kontrakter i omsorgssektoren. Og der var den tiden ute. Tone Wilhelmsen Trøen. Høyre ønsker et bredt borgerlig samarbeid også etter valget i september. Kanskje det viktigst for noen av de som trenger det mest i Norge. For vi fire partiene som nå har samarbeidet i fire år enige om en ting. Vi trenger valgfrihet. Det en valgfrihet til å kunne velge det tilbudet du ønsker. Vi kan ikke velge om vi skal bli syke eller ikke, men vi skal kunne få lov å velge hvordan vi skal bli friske. Det en fare for, reell fare for, at fritt behandlingsvalg og valgfrihet og den type ordninger forsvinner helt etter valget, fordi Arbeiderpartiet går til valg på å reversere hele den ordningen. Det vil bety mye for de ideelle institusjonene, for de private institusjonene, men det vil også bety fryktelig mye negativt for pasientene. Så der var tiden ute. Og så det Martin Kolberg. Før vi begynte her, så var det et par gode journalister som spurte meg om hvordan følelse å komme til løvens hule. Så sa jeg, det jo helt feil. Arbeiderpartiet det partiet i Norge som har flest kristne velgere. Som står dere nær, som jeg har forsøkt å si i løpet av denne debatten. Da det gjelder faktisk det dere står for, det dere gjør, og den verdinormen som dere har. Så jeg befinner meg ikke i løvens hule. Jeg føler meg veldig nær dere på mange sett og vis. Det derfor Arbeiderpartiets slagord, alle skal med. Det jo det dere snakker om. Det det vi står for. Men da trenger vi en politikk som bygger de sterke fellesskap, slik at rettighetene for fremtids-Norge i et rikt land, også i internasjonal sammenheng, et samfunn for alle. At vi fortsetter å se på hverandre som likeverdige. Og der Det vår parole. Mette Arild Hareide, KrF. Jeg sa det ikke i sted, men KrF vil selvfølgelig ha rusbehandlingstilbud uten LAR, og det fikk vi også gjennomslag for i opptrappingsplanen. Men jeg har lyst til å si noe annet til slutt. Norge i forandring. Vi et mer mangfoldig, mer fargerikt og flottere fellesskap enn noen gang. Vi endring. Men da trenger vi noen røtte, noen verdier som ligger til grunn. Og jeg tror at de som vokser opp i Norge lærer de røttene, de kristne verdiene å kjenne, så får de også en trygghet for seg selv. De møter den nye og ukjente på en trygg og god måte. Og sammen med hva vi har diskutert her, så ser vi viktigheten av de kristne grunnverdiene. De en bærebjelke i vårt samfunn, og det skal de fortsatt være. Og det vil KrF være en garantist for. Og etter det alvorlige valget i stad, så det statsråd Sylvi Listhaug fra Fremskrittspartiet som sist ut. Jeg mener dette valget dreier seg om langsiktig tenking. Hvordan oss vil at samfunnet skal være for våre barn og barnebarn. De kristne, vestlige, humanistiske verdiene må vi ta vare på. Husk på at i store deler av verden så følger ikke disse verdiene. Det ufrihet, og mennesker får ikke leve det livet de vil. Verdiene våre under press, og kommer til å bli det i større og større grad hvis vi ikke har kontroll på situasjonen. Vi må bekjempe ukultur ved å sette ned foten.
Jeg mener det ikke greit at små jenter blir seksualisert i skolen. Jeg mener det ikke greit at vi har en diskusjon så der noen prøver å skal stenge ned skolegudstjenestene fordi at vi skal utslette oss selv. Vi må ta vare på det samfunnet vi har. Vi må integrere de som kommer på en god måte, men antallet har veldig mye å si for hvor godt vi lykkes med det. Vi er garantisten for at Norge aldri skal bli Sverige. Derfor så skal vi stå på hver dag for å integrere og for å ha kontroll på grensene og den tilstrømmingen som i Norge. Det gavner de fattige i verden fordi vi kan hjelpe langt flere i nærområdet. Tusen takk. Da har jeg bare lyst til å si helt til slutt før vi takker, det det at det har vært snakk om at politikerne har vært ute og, for å fri til kristne velgere. Og da vil jeg bare få lov til å anbefale hva kunnskapsminister Torbjørn Røe Isaksen har skrevet på Minerva, hvor han skriver rett og slett til Jesus og takker for at han den han men så sier han det at han undres i disse valgtider. Hva mener for eksempel Jesus om kontantstøtte? Han gikk rundt og gjorde vel. Hva mener han om helsebudsjettet for eksempel? Og hva mener han om veiutbygging? Hva mener han om forsvar? Så ta med deg sånne ting når du går til valg og tenk at dette her et politisk valg. Tusen takk skal dere ha alle sammen for at dere kom hit. Og takk til deg som så på. Martin, vent litt. Vi kan ikke la dere gå herifra uten at vi sender med dere vår takknemlighet i form av en blomst. Her så min kone Anita skal få lov til å dele ut hver enkelt av dere. Som en takk for at dere tok tid til å komme og være her.